It's that moment that keeps you alive. Da vi er kommet oss til Du får, og her er en veldig, veldig interessant nyhet. Denne båten er den definitivt største 31-foteren jeg har vært ombord i. Den heter Du får 310 Grand Large, og her er det mange ting som Du får har tenkt nøye på, tenkt gjennom, og laget gode løsninger, og fått til mye i en 31-foter. Den har en stor badeplattform, den har dobbelratt, en bred cockpit, du sitter godt når du styrer, vi har prøvd dette, og sitter godt, og en av tingene er at de har montert en 6-tommers Raymarine-plotter her. Supert. Kan du navigere mens du holder på. Disse vinduene kjenner vi jo igjen fra Beneteau. Og her ser vi dem her nå. De fungerer veldig bra, men store lysplater nede. Her i akterlugaren også er det samme. Store lysinnganger. Vi kan gå under dekk og se, for det er imponerende. Du får 310 har den største akterlugaren jeg har vært i på en 31-foter. Den er helt klart eierversjonen. Den har store lysinnganger, full ståhøyde. Her kan du faktisk skifte. 31-foteren kommer i to varianter. En er Day Sailor, og da mangler det en del av dette, de elementene du ser nå. Blant annet så er det skottet borte. I forlugaren så er køya trukket helt tilbake. Du mangler noen vinduer her. Det er ikke noe komfyr, så det er en mye enklere versjon. Den versjonen vi er i nå heter Advanced, og den har det meste. Denne versjonen her har i tillegg teak deck på dekk, det har det egentlig ikke som standard. Men for en Day Sailor så betaler du 74.000 euro, ca. 700.000 kroner, eller 84.000 euro for denne versjonen her, pluss teak decket. Den er mye volum. Lugaren i baven er litt annerledes, sånn som i denne versjonen her, fordi du er nødt til å lukke døra for å få en full køye. Det trekker litt ned, men med den lugaren du har i akterskipet, så trekker det tilstrekkelig opp. Den fungerer på den måten her, at man tar igjen dørene, og så setter man på to slike, og så vips har man en full køye, for her blir det litt stutt å sove. Dette er jo helt fantastisk. Dette er jo som en 40-foter vil være misunnelig på dette toalettet her. Det er masse plass. Det er god hengemuligheter for vått seiltøy. Lufting, masse lys igjen. Rett og slett imponerende, og du får. It's that moment.